Jeg har fått meg en ny podcast-mikrofon, og etter en snarvisitt innom en annen produsent, så jeg da tilbake igjen til Blue. I disse dager så det faktisk da 6 år siden jeg begynte å podde. Det da 6 år siden Marius Carlsen fra Tromsø og jeg startet opp podcasten Mediapuls. Og det altså da 6 år siden jeg gikk da til innkjøp av min første podcast-mikrofon. Og da startet jeg med Blue. Blue som jeg nå tilbake til. Og den første podcast-mikrofonen jeg kjøpte var en USB-mikrofon, en Blue Snowball 2.6-genten. Og da begynte jeg med den her, som da sto plassert på bordet, og som ganske raskt ble oppgradert til en noen Blue-mikrofon, blant annet fordi det å ha podcast-mikrofonen på bordet en ulempe hvis man da borte i bordet, altså hvis man da gjør sånne ting som det her, knotter på tastatur eller setter ned en kaffekopp og så videre. Så jeg bytta ut den Blue Snowball-mikrofonen med da en Blue Yeti 2.6. Og Blue Yetien kom jo også da med liksom et sånn bordstativ. Så ikke bare kjøpte jeg meg en ny Blue-mikrofon, jeg gikk da også til innkjøp av en mikrofonarm 2.6. Og nå ikke det her hele armen også. Jeg var innom Amazon og handlet arm og ordentlig liksom støtte for selve Blue Yeti-mikrofonen, slik at den hang godt, at den fikk fjernet en del vibrasjoner som tross alt da kommer fra bordet med at den da står i bordet. Men de her er ikke nødvendigvis det aller beste, og spesielt ikke fordi den ikke klarer å bære tyngde når du da trekker den ordentlig ut. Men den gjorde jo jobben sin en god del år, og etter Blue Yeti-mikrofonen så var Marius og jeg i samtale med hverandre og ble enige om at vi skulle oppgradere da til Shure, også ordentlig XLR-mikrofoner, fremfor da USB-grensesnittet da, som vi hadde da brukt i de årene fram da til XLR-oppgraderingen. Og sånn har det jo da vært noen år. Jeg må bare nevne her, for jeg kjøpte jo også da en ekstern mikrofon, altså en opptaker, som jeg blant annet brukte da jeg besøkte Erna Solberg på statsministerens kontor tilbake til 2016. Og jeg synes jo det helt håpløst i dag at dette var liksom mikrofonen jeg valgte å ta med. Den eneste mikrofonen som sto da mellom Erna og meg selv, fremfor at jeg hadde da liksom gått til innkjøp da av ordentlige mikrofoner, XLR-mikrofoner, som jeg da i stedet for hadde plugget inn i Zoom H4N, som jeg da gikk til oppkjøp av, da jeg handlet inn XLR-mikrofonen fra Shure. Da hadde jo lydkvaliteten blitt vanvittig mye bedre, og kvalitet på lyd jo ekstremt viktig når det kommer til podcast, ikke minst. Etter en stund innom H4N, så gjorde jeg også en aldri så liten oppgradering på den fronten. Jeg kjøpte da H4-6, må dra til meg noen ledninger her, for den blir jo da brukt nå i dag. Den jo da koblet til Blue-mikrofonen, som jeg da bruker nå i dag, som da heter Blackout Spark, og som også da oppgradert med en helt annen arm. Så her ser vi hvordan mikrofonen koblet til Blue sin Compass-arm, som da står tilkoblet da til bordet. Den tåler utrolig mye mer vekt, og bråker ikke i det hele tatt. Og på toppen av det hele, som jeg liker veldig godt, så jo da også ledningen lagt ned i den sporen her. Så ikke bare det en mer profesjonell løsning, det rett og slett også en bedre løsning, som fjerner all vibrasjonslyd fra bordet i så måte. Og så kvaliteten også på denne Blue Blackout Spark-mikrofonen vanvittig god på toppen av det hele. En ting som viktig å legge til her, da, som jeg da ikke var klar over da jeg liksom unboxet den, satt den opp og skulle teste den ut, at på Zoom H6, og det gjelder nok antageligvis også en del av de andre opptakerne, så du avhengig av å skru på den såkalte Phantom Power-funksjonen.
Hvis ikke så får du ikke noe lyd ut av mikrofonen i det hele tatt. Det trengte jeg ikke på selv, jeg trengte ikke det på noen av de andre mikrofonene jeg har testet, men det en rekke mikrofoner som krever det, og deriblant da Blue Blackout Spark-mikrofonen. En ting jeg også da digger, foruten da selve designet og kvaliteten på den mikrofonen her, det det faktum at Logitech, som jeg også en stor fan av, de kjøpte opp Blue tilbake i 2018, så nå har jeg da i enda større grad enn tidligere da, standardisert da på Logitech, som for eksempel den aktøren jeg synes leverer de beste tastaturene, de beste musene, og for så vidt også da mitt favoritttastatur per dags dato til min iPad Pro, uten at det noe relevant i den sammenhengen her. Og for å fullføre da liksom overgangen, transition fra de andre mikrofonene og over da til Blue, så bør jeg vel også se nærmere på Ember-mikrofonene, som de mikrofonene jeg typisk vil ha med meg når jeg ute og intervjuer noen, eller når Eirik og jeg treffes for å spille inn våre oppgradert med Eirik og Spetter-episoder. Og da bør nok også Eirik og jeg finne en annen løsning på hvordan de mikrofonene står på bordet, slik at vibrasjonene der også blir eliminert. For mer tekniske spesifikasjoner knyttet til Blue Blackout Spark og Blue-produktene for øvrig, så sjekker du bare linkene i beskrivelsen under. Men jeg kan jo nevne da at mikrofonen i seg selv koster ca. 2300 kroner, og mikrofonarmen Compass koster ca. 1300 kroner. Og du kan jo gjerne legge igjen en kommentar selv på hva du synes om lydkvaliteten på nettopp denne episoden. Om du hører for eksempel at fryseskapet står på her i bakgrunnen, eller om du hører at tørketrommelen står og går rett utenfor kontordøra mi. Vi snakker så. Hei så lenge.